Ja, Anders Pedersen. Fjerde dag. Hva kan oppsummere dagen? Mye vind, mye skift, veldig mye strøm. Tøff dag på banen. Ja, hvordan gikk det? Et bra race til midtsle. Starter jeg dårlig hele dag, men har seilt meg bra opp. Men gjør noen sånne dumme feil innimellom som gjør at jeg tapper en del. Sånn er farta? Farta er bra. Men hva, hva gjorde du forskjell på de andre resene for det første og tredje da? Som... Nei, seilte fritt hele tiden. Var med de beste gutta. Tok aldri noen store sjanser å være med fjerte. Hva gjorde du i siste løpet når du rundet 10 siste merke på lensen, og så var du 20 oppe? Hva gjorde du da? Jeg var litt for keen på venstre siden, og litt for langt ut, og tappte veldig når det kom et kjempeskift på siste 200 meter opp med merke. Men generelt sett, eller oppsummer som Arim, er du fornøyd likevel? Grei da. God fart, så bra å bygge på trio.